Schadenstor er violino. Du var i bare på pang, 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 pang. Nei, batter det nå igjen. Helvet. Det så mengder, vet du. Og så skal jeg satt opp det her skiltet her at med leien min. Det er alldeles flatta nytt skilt som heter for helvetes humpet vegg. Na, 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 na. De sier at jeg har sommerfugler i magen. Ja, jeg er veldig på do da. Ja. Ja. Var ikke sommerfugler. Så, jeg har en sønn. Ja, det er en sønn. Leif Ove. Vet du hvem som var far hans? Okay. Og sånn skjøtledning er heller ikke noe problem, bare han ikke er for lang. Haha! Du skal ikke banke på døra hvis du ikke har tenkt deg inn.